Hvordan fikser elbiler skikkelig lave temperaturer? Vi reiste til Lappland, nord i Finland, for å finne det ut. Så ble det ikke så kaldt som vi ønsket oss, og i og med at vi er på Lappland Proving Ground, som faktisk har kuldekamre, så ble alle 5 bilene parkert her i hvert sitt kuldekammer over natta. Minus 35 grader. Nå skal jeg først sjekke på nytt spenningen på 12-batteriene, som jeg tok en sjekk på i går kveld, før bilen ble parkert. Og så skal jeg inn i bilen, sjekke hvordan skjerm og generelt hvordan det føles der inne, i tillegg til å sette på full defrost, og la det løpe i et kvarter og se hvor varmt det blir. Men først og fremst, vil bilene virke? Det er jo første punkt. Etter en liten ekstra sjekk i kontrollrommet så viser det seg at temperaturene heller er rundt 40. Litt variasjon. Jeg skal la Jukka Vorinen, som er daglig leder på testsenteret her, forklare hvordan det ligger an. Yeah, it's about minus 40. It varies a little bit because there is a defrosting phase in between, and it can defrost only when the temperature rises a bit. Because also in low temperatures there is always some moisture in the air, and that moisture condenses in the heat exchanger, and then it varies a little bit. So that means we will have somewhere between 38 and 41 minus degrees? Yeah. That's a real test for the cars? Yeah, I think so. Yeah, you think so? Good luck. Yes, thank you. Bilen viser seg å være helt død, så vi må prøve å komme inn igjen med mekanisk nøkkel. Ja, og da altså spenningen på batteri MG4 på, det vandrer litt, 3,15 volt. Batteriet helt dødt. Oi! 15,16, det mer enn parkeringen. Nå så vi altså at 12-batteriet hadde faktisk høyere spenning etter en natt i kulda, og da minus 39-40 grader enn da vi parkerte. Det er fascinerende. Termometerne våre, de likte ikke tydeligvis temperaturen her. Det har vært kaldt, som vi kan se på ruten nå. Det har fryst skikkelig over her. Bilen sier at den vil ha begrenset effekt inne i instrumentpanelet her. Nå har vi dratt i gang full defrost for å se hvor varmt det vil være i bilen etter et kvarter. Nå altså med 31 grader. Minus! Skal vi bare se nå for moro skyld hvordan skjermen responderer på forskjellige... Si at vi skal for eksempel lade litt da. Jeg synes faktisk det her var mer enn godkjent det. Ja, det er en liten glipe. Det er for tidlig å kjøre bil enda. Vi startet også med 75% på batteriet og en rekkevidde på 123, som nå synker gradvis. Men må jo si at det er positivt å finne franskmann i livet. Da har det gått 5 minutter her, og temperaturen har steget til pluss 4 grader. Ruta vil jeg si, nærmer seg 25% isfri. Den var helt gjenfryst da vi startet opp. Så jeg er litt spent på hva den skiftenøkkelen der borte betyr. Hva er det? Dette er kjølevæske. Kjølevæske? Kjølevæske, ja. Dette er ikke helt sikkert det er så veldig sunt. Det kan være noe sprekt. Det er jo ofte plastrør og sånn i de bilene her. Til kjøling eller termisk styring av batterier og sånn. Så vi får se hva dette er for noe. Da er vi kommet halvveis i oppvarmingen etter 7,5 minutter. Nå har temperaturen øket til
10 grader I kupeen her. Vi startet jo som sagt under minus 30, så temperaturdifferansen da 40 grader. Nå begynner det å bli behagelig, og frontruta faktisk mer enn 50% regn. Her nærmer det seg kjøretur faktisk. Selv om rekkevidden ikke helt der den normalt Spesielt her også var jo at 12-volts-batteriet viste høyere spenning etter natta I boksen enn I går kveld. Som kanskje kan tyde på at bilen aktiverer DC-omformeren og lader det lille batteriet når det trengs. Det må vi undersøke nærmere. Og da nærmer vi oss 10 minutter her med oppvarming I bilen. Nå ruta klart godkjent til å kjøre. Temperaturen nå pluss 13,5 grad. Så vi nærmer oss en temperaturdiff på 50 grader siden vi startet opp. Tidligere så hadde vi både en skiftenøkkel og en skilpadde inne I trakten her sånn, inne I instrumentpanelet. Nå har den forsvunnet, så rekkevidden også på vei opp, så nå det egentlig bare medvind. Ja, og etter 15 minutter inne I kupeen på Renault Megane E-Tech så har vi oppnådd 19,3 grader. Ruta isfri, og vi klare til å kjøre. It is moving. Fantastisk. En iskald, putrende franskmann på besøk I Lappland. Ble både varm og kan bevege seg. Det må sies å være noe. Da skal vi sjekke spenningen på 12-volts-batteriet I BMW iX1. Den voksne 14,81, så det bør holde helt fint til det vi skal drive med videre. Kjørte på den på max. Her ja, så kanskje den på ultra her nederst der. Det var også minus 35 grader både utenfor og inne I bilen. Og denne bilen ble vel parkert med overkant av 80% batterikapasitet da vi satte den fra oss. Ser også at bilen estimerer 96 km rekkevidde med 80% batterikapasitet, og det baserer seg delvis på kjøringen på banen I går og den natta som bilen har opplevd nå. Etter 5 minutter så har temperaturen steget fra minus 35 til minus 20. Stusser litt på at det ikke blåser varmere foran her enn det gjør. Nå var ikke ruta her så nedfryst som den var I den forrige bilen. Halvveis inn I varmeforløpet I BMW iX1 så begynte det omsider å blåse litt varmt. Det var nok litt kaldere på utsida I starten enn det var på den første bilen. Og nå har temperaturen, ja vi faktisk nå på 0. Det har tatt vesentlig lengre tid å komme dit på iX1 enn I Renault Megane. Jeg får ikke aktivert varmetrådene bak. Den har ikke lyst til å være med her. Ruta nå begynner å bli litt renere enn den var. Og nå blåser det faktisk varmt. Det tok sin tid. Rekkevidden på bilen sånn noenlunde stabil. Vi har brukt et par prosent av batterikapasiteten på varminga så langt. Men det ingen tvil om at BMW-en var kald her. 3 grader det vi passerte plussen her etter ca. 11-12 minutter. Nå ser vi også at ruta begynner å bli mer klar enn den var. Og I det vi nærmer oss 15 minutter, så viser temperaturen det vil si dette beskjedne termometeret I BMW X1, som vi tatt med oss, det viser 15,2 plussgrader. Det begynner å bli godt og varmt inni her. Det tok som sagt ganske mye tid før vi sensa at det var noe varme å få I det hele tatt her. Så bilen var åpenbart veldig kald. Det varmet ikke noe særlig før det hadde gått mer enn 5 minutter. Men nå har vi altså 17 grader og raskt stigende. Så her skal vi kunne klare å kjøre videre. Nå det fortsatt kaldt inne I kammeret. Bilen har 76% batteri, og som da bilen oversetter til 84 km rekkevidde. Jeg har ikke fått liv I varmetrådene bak. Det var litt overraskende.
kan vel karakterisere ruta som isfri. Det er fortsatt litt sånn rimete på sånne plasterpaller inni kupeen her sånn, og under. Så det har vi temperaturdifferansen fra da vi startet til nå. Ser ut som det er liv i Nissan. Døra går opp på. Det er altså 11,42 volt spenning på 12 batteriet i Nissan Ariya. Det er omtrent det må være for at det her skal funke. Litt seig den døra. Bilen sier 99% batterikapasitet, 157 km rekkevidde. Kraft redusert da. Så da starter vi klokka, og så gir vi full gass på defrost og full varme. De haptiske knappene fungerer fortsatt. Vi har aldri vært så veldig imponert over haptiske knapper, men får faktisk gjort det jeg skal her. EV-systemfeil står det her. Se brukerveiledning. Det står at utetemperaturen er minus 35 fortsatt. Den er nå skrudd av, så det etter halvannet minutt så er vi på minus 24,1. EV-systemfeil, EV-system av. Så får vi beskjed om TM-systemfeil, EV-systemfeil, EV-system av, stopp trygt. Jeg tror dette betyr at 12 batteri ikke orker å henge med. At det må lades. Ja, etter 3,5 minutt så må vi avbryte oppvarming av Nissan Ariya, fordi her skjøtter bilen ned, så da er det ikke så mye annet å gjøre enn å lade 12 batteri. Og der etter Nei 4 minutter av. Skal vi se, da går vi ut etter 4 minutter. Wow! Den ser ut til å åpne faktisk. Minus 44. Ok. Litt småkjøling her inne. Ja, vi har 11,72 volt spenning på 12 volts batteriet. Det er ikke mer enn det må være, men heller ikke drastisk, og litt bedre enn Nissan Ariya. Oi! Ja, de ser på noe her. Her har helvete frusen over. Ja, det her kan også så langt, tror jeg. Kan si. Vi skal prøve starten da. Skal vi se. Oi, ok. Det tror vi ikke. Så. Og børste vekk frosten. Ja. Skjermen var ikke veldig responsiv her nå. 27 grader er maks her. Kia har beholdt batterikapasiteten sin, den er 78%. Den var litt lavere enn de andre som ble parkert i går kveld. Den antyder en rekkevidde på 172 kilometer. Ser at den begynner å jobbe, men det blåser ikke varmt, men i hvert fall ikke minus 40 et eller annet. Nei, det er, du kan si, jeg merker at det fungerer. Skal vi se, det fungerer, men det er helt klart tregere enn det pleier å være. Etter 4,5 minutter så ser vi at temperaturen øker litt, og da blir det rim på berøringsskjermen. Her. Det er litt spesielt. Etter 7,5 minutter så er temperaturen her minus 27,5. Bilen antyder fortsatt minus 38 ute, det tror jeg ikke stemmer. Vi har brukt litt setevarme, og det gjør at vi er litt varmere bak, men jeg tror aldri, det er lenge siden jeg har fryst så mye en bil som akkurat nå, Lars. Ja, det er Se lua di også, se hetta di har også tilløp til rivfrost. Men enn så lenge så virker det da. Der Nissan måtte avbryte med tilsvarende batterispenning på 12 volten, så holder Kiaen koken. Det jeg kan si er at
Det blåser ikke spesielt varmt foran her, selv om vi har satt den på 27 grader som maks. Så bilen så kald at du rett og slett bruker lang tid på å våkne fra dalen og gi den varmen som du har lyst på. Ja. Da har vi stått her i 10 minutter med varming på. Temperaturen har økt til minus 25,7, så her ligger vi ganske langt bak skjema med tanke på å få varme. Den lille flekken i frontruta fortsatt ganske lik, og det blåser varmere nå, men det fortsatt kald luft som kommer her. Så jeg tror vi må stå lenger enn de 15 minuttene for at det her skal begynne å virke. Det som positivt at vi ikke har fått noen feilmeldinger. Systemet ser ut til å fungere sånn omtrent som normalt. Bortsett at vi kan se fortsatt rim på berøringsskjermen som det var tidligere. Med minus 24,8 nå i kupéen, så jo ikke det så rart. Dette jo veldig kaldt. Så vi får vente da, se om det blir noe varmere etter hvert. Oi! Der kommer beskjeden etter 11 minutter om at 12-volten lav. Stopp trygt beskjeden. Så da runder vi av der med batteritemperatur. Det vil si, vi feiret for tidlig. Minus 25 i kupéen. Vi stopper og lader batteri. Den bilen som totalt sett leverte dårligst i kuldekammertesten, det var MG4. Det var gått noen timer siden vi skrudde av kulda her, men batteriet det døde og gikk fra å ha en helt ok spenning i går kveld til 3,1 volt i dag, ergo så må vi bytte det ut og sette et nytt. Så batteriet nå tatt ut for å byttes med et nytt. Så håper vi at det gjør susen og at bilen våkner til liv. Så skal denne bilen også få seg en liten timing før vi inne i garasjen, før vi drir oss videre mot Narvik. Da skal vi gå videre bort til Kia Niro EV, som står i det borteste kammeret. Den fikk de strengeste forholdene i natt. Der var det faktisk under mer enn 40 minusgrader. Da vi fant bilen i morges, så var batterispenningen 11,7 volt. Da tenkte vi ta sjansen, kobler til, ser hvordan det går. Det holdt i 11 minutter, og så kom beskjeden om å skru av. Da vi målte batteriet, så var spenningen 6,4 volt. Konklusjonen her, det blir at vi kjøper et nytt batteri til Kia også, fordi her har vi lading på gang. Da jeg målte den etter en stund, så lå den fortsatt på 25%. Det tyder på at det har blitt for kaldt for dette batteriet, som har 60 ampere-timer ytelse. Så 2 nye batterier på 5 biler etter en natt i kuldekammer. Her står Nissan Aria og fryser. Da vi parkerte den i går kveld, så hadde den 12 volt spenning på 14,47. Det ganske bra. Da vi fant den igjen her i morges, etter kuldetesten, så var spenningen 11,42. Det ikke mer enn det må være, men vi startet likevel opp varming inne i bilen for å se når vi kunne få noe temperatur. Da holdt det i ca. 4 minutter før bilen ga beskjed om at den måtte skru av alt sammen. Så da avsluttet vi den testen der og da og satte batteri til lading. Og nå viser batteriet 12 volt spenning. Vi gjorde en feil her ved å komme i nærheten av bilen med nøkkelen som gjorde at bilen ble vekt. Og da falt faktisk 12-spenningen ned fra 14 som den hadde nådd. Så den åpenbart følsom for å bli vekt når den så kald som den nå. Her står Renault Megane E-Tech og lader sakte, men sikkert opp etter kuldetesten. Den var den bilen som ble fortest varm innvendig, og kunne kjøre ut for egen maskin etter en natt i minus 40 omtrent. Det gikk veldig sakte å begynne med. Vi hadde en ladeffekt på ca. 7-8 kilowatt. Nå var riktig nok batteriet på 75%. Kommet seg til 87 nå i løpet av 3 kvarter. Og ladeffekten nå, den 16,6 kilowatt. Så det jo litt som på en parkeringsplass med god effekt. Dette en bil som kan ta imot 22 kilowatt også ved AC-lading. Da vi kjørte bilen ut av kuldekammeret, så vi at det rant kjølevæske fra hjulhuset foran det høyre forhjulet. Så der vi ikke helt sikre på hva som har skjedd, men mulig at det ble for kaldt. Vi har kjøpt ekstra kjølevæske for å holde det gående, men bortsett fra det så har Megane levert overraskende bra, og også den som ble fortest varm, som sagt. Da vi på vei til
BMW iX1 så står det tining inne i garasjeanlegget her. Her var også Renault Megane litt tidligere for å få litt tining før den skulle lades. Nå skal alle 5 bilene inn her etter batteriskift og lading før vi skal kjøre videre til Narvik. Rett og slett for å gi dem en god start på den turen som venter. Og her inne er det jo behagelig temperatur, i motsetning til hva det har vært ute. På BMW iX1 så tok det litt tid før det ble noe varme å snakke om innvendig. Vi kjørte full defrost på frontruta. Så tok den seg veldig inn de siste 5 minuttene og gjorde at vi kom vel opp på en 17 grader i kupeen i løpet av et kvarter med full varme. Ellers så kom den seg godt igjennom, så det virker som BMW har gjort jobben sin i kulda her oppe i Lappland, akkurat som vi gjør etter det. Så hva skal du gjøre dersom det er skikkelig kaldt og du vil være sånn noenlunde trygg på at 12-volts-batteriet ditt er med? Da bør du ha en ekstra lader og vedlikeholdslade batteriet ditt over natta hvis det er skikkelig kaldt. Da øker sjansen for at bilen starter om det skulle være et -30, -40. Takk for at du ser på kanalen vår. Abonner gjerne og få med deg alt fra vår vintertest nå i 2023 her på YouTube-kanalen vår.